Velkommen, velkommen til Opplanerne snakker, podcasten hvor opplanerne snakker om hva som foregår innen PC gaming. Mitt navn er Yrjan Lund. Dette er sesong 2, episode 11. Og min medverter i dag er blant annet Simen Løkken. God dag. God dag. God dag, god dag. Marius, Marius Henriksrud, aka That Beard. Hvordan går det, er bra? Ja, det fungerer, vet du. Så bra, så bra. Vår gjest, vår ærede gjest i dag, er Jan Magne Abel Oppsal. Supert, supert. Ja, da er vi i gang. Jeg lurer på om vi skal starte med påsken. Hva vi eventuelt har drivet med i påska. Fordi jeg vet jo at... jeg og Thor i hvert fall. Thor er ikke med oss enda. Jeg tror han kommer i løpet av podcasten, så vi får høre hva han sier også. Men Thor og jeg var i hvert fall på land. Jeg hadde egentlig tenkt å ha med en gjest i dag som var med på TG, men han rakk ikke å bli med oss i dag. Så jeg får det heller dessverre ikke noe rapport derfra. Men hva er det dere har drivet med i påska? Simen, for eksempel. Nei, jeg var en tur på hytta da, og så... ja, så? Var jeg på middag. En bursdag var en bursdag. Ja, ja ok. Ja. Var det Jesus sin bursdag, eller var det dødsdagen hans? Altså? Husker ikke alt det. Dødsdagen. Nei, det er vanskelig å gå litt om hverandre, da. Nei, altså, jeg spiller litt Heroes of the Storm, da. Det er klart å få... ja, men det er bra. Det er bra. Lur inn det. Mm. Har du fått spilt noe annet, noe spennende i det siste? City Skylines. Ja. Mm. Ja, fått begynt på det. Presset inn en del, god del timer der. Veldig fornøyd. Ja. Ikke sant? Faktisk, altså det er trafikken i det spillet, det er... ja, fantastisk. Når jeg legger meg en kveld, så tenker jeg sånn, kanskje det er en rundkjøring der. Ja. Får ikke sove på grunn av det. Mm. Ja, det er knallbra spill. Mm. Mm. Ikke noe ellers? Ikke noe spesielt? Nei, nei. Det er litt kjedelig en gang, nei. Men, ja. Ja, men det... Det er sånn det er det. Selv når man er borte i to uker, så kommer livet i veien noen ganger. Spesielt i påsken, og da skjer det som regel litt da. Men hva med deg da, Marius Henriksrud, Beard? Mm. Er du av dine? Skal vi se. Jo, vi har hatt besøk da, syster Veronica. Ja. så har vi vært på... Så har vi hatt meddags besøk, og så har vi vært på grilling opp med andre fader. Ja. Og du spiller Payday. Ja. Akkurat. Brukt hele påsken på Payday. Ja, basically. Ja. Det er bra det. Har du gått opp? Infamous 4, 78. Hæ? Åh, herregud. Jeg har ikke lyst til å tenke på hva mine har holdt på. Jesus. Mye. Mye. Herregud. Ja, ja. Da så. Da så, da så. Begynner du, har du begynt på Deathwish enda, eller? Ja, vel 10 noen brett, men jeg fant jo da at Hoxenbrek hadde fortsatt ikke noe lett på Deathwish. Nei, nei, nei. Absolutt ikke. Eller noe annet som er loud. Alt annet som er stealth, det går. Det er ikke noe. Ja, ikke sant. Men loud, nei. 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 Det er veldig. Hei, fiende død. Ja. Riktig, riktig. Men du da, Jan Magne. Påska. Påska startet ganske så overraskende med at jeg plutselig måtte på Hafjell. Du måtte så... plutselig på Hafjell, ja? Ja. Ikke fordi jeg kjører eller drikker noe sånt når jeg skal jobbe. Ja. Så i påska så har jeg vært filmvideofotograf for TV Øst og en haug med web-tv-greier. Ja, yes. Ok. Ja. Hva var prosjektet? Nei, det var rett og slett, det var noe som var det, påske-tv da, på internett med lokale aviser og det der. Ok. Og da måtte
jeg filmet for far min, som egentlig skulle være fotograf. Han måtte jo da være reporter. Ja, Og da skjønner. lagde også en reportasje om dagen om hvordan det var hva som skjedde i Hafjell, liksom. Ok. Da fikk penger for det. Jeg fikk penger for det, og jeg fikk gratis mat og boplass i en uke, liksom. Så. Ja, sweet deal, sweet deal. Ja, Fikk sweet deal. du, måtte du, fikk du låne litt kamerautstyr og sånn, eller brukte du hovedsakelig ditt eget? Pappa har en haug. Ja. Jeg trodde jeg var crazy på det, liksom, men pappa har tre super DV-cams som du bruker på TV, og det der, så jeg Nei. wow. Yes. Sivertan i chatten lurer på hvor i Oppland vi er fra. Jeg er egentlig opprinnelig fra Jevnaker. Jeg bor på Gjøvik nå. Og så har vi Jan Magne som også bor på Gjøvik, enn så lenge. Enn Men så lenge. du er fra Gudbrandsdalen Jeg er ikke opprinnelig? fra Hundorp, jeg er ikke fra Hundorp på Sørfjorden. Ok, sørfra. Ja, greit. Sørfjordsøy. Simen er fra Raufoss. Bor nå på Gjøvik. Yes. Og Marius er fra Dokka. Born and raised. Sa jeg ikke det? Ja. Ja da. Den er god. Personlig så var jeg jo på LAN hos Previn sammen med Tor Idar og Rune Kolbu, blant annet. Så det var gøy. Satt og det ble jævlig mye Heroes of the Storm. Og så har jeg spilt en del Warframe siden sist. Hovedsakelig sammen med Terje. Det er jo sånn co-op-spill, typ. Jeg kan egentlig ikke si så veldig mye mer om det enn det jeg sa sist, men opplever det at det er veldig sånn den badass-feelingen sitter ganske bra i det spillet. Det er sånn skikkelig space ninjas-type greier. Veldig, veldig mye mobilitet og vertikalt gameplay og sånn, så det synes jeg er veldig kult. Det er Ganske free to fornøyd med play, eller? det. Det er free to play, ja. Så det er veldig enkelt å bare prøve. Slenge seg med på. Det er faktisk jævlig moro. Må bare gidde å liksom spille gjennom de der tutorial levelsa før du kommer ordentlig inn i det. Ikke Yes. Warframe, det er notorisk for at det er helt jævlig å levele opp her. Jævlig å level opp. Ja, det er litt komplisert med tanke på at du man leveler opp flere forskjellige ting, da. Så du har warframen din som du leveler opp individuelt, og så har du våpen som du leveler opp individuelt. Og så kan de alt modifiseres med såkalte mods som dropper, og det er på en måte lootet ditt, da. Så våpen og sånn blir sterkere over tid, istedenfor at du får drops i den forstand. Men er ikke det jævla pay to win? Jeg har hørt noen rykter om det, men jeg kan ikke helt se for meg at det kun er det. Nei, for jeg har spilt litt i år, skjønner du, men jeg hadde meg som ingen å spille med. Jeg spilte med en random russer, og Ja, riktig. det Det er nok ikke så gøy, nei. Nei, fy faen. Det var litt god bygg! Ja. Og så var den egentlig ferdig. Ja, ikke sant. Hei! Der var Tor Idar, vet du. Hello, my... Yes! Hello. Hello, senpai! Senpai, this is you, my friend! This is you! Det er bra, det er bra. Ah, yes, du er autotune. Tor Idar er tilbake. Hurra! Som du ser, Tor Idar, så har vi noen sånne fine lower thirds på videoen vår. Du sier det er chill. Lower thirds. Yes. You guys are upgraded from being simple human beings to powerful human beings. Ja, du er en pleb nå. Du er en pleb. Det er en I'm pleb. a pleb. Men du, hvis du finner en app som heter Hangout Toolbox, så kan du fikse det, du også. Too hard. Nei da. Oh, Skal vi se. Vi må gå videre i programmet vårt, finne ut. ja, du må Nå som det. du endelig har kommet. Ja, så da må vi gå videre, sier jeg klar. Da må vi gå videre. Ja, tutti. Vi skal minne nye seere i chatten på at vi har et nettsted som heter opplanere.nett. Hvis dere lurer på hva dere sitter og ser på nå, så er det et godt sted å begynne. Vi er egentlig i all hovedsak en gaminggruppe for opplendinger og de som kjenner dem, eller de som er i slekt med opplendinger.
Finner oss på facebook.com/groups/opplandere. Det er liksom hovedhubben vår. Men du kan også finne oss på opplandere.net, så da vet dere det. Vi skal også minne chatten på at vi tar imot spørsmål og temaer underveis. Så hvis det er noen direkte spørsmål til noe tema vi snakker om, eller hvis dere lurer på noe helt urelatert til det vi snakker om, så kan dere bare spørre, så skal vi gjøre vårt beste for å svare underveis. Vi har noen enkelte små nyheter som vi skal gjennom i dag. Det er ikke veldig mye. Vi har blant annet fått vite at Skandinavia DLC til Euro Truck Simulator 2 kommer den 7. mai. Det er det flere av oss som er begeistret for. Er det flere som spiller der? Er det det? Ja, det er, jeg vet Roger spiller det i hvert fall, så er det meg. Så tror jeg... det er da flere. Marius Beck spiller det. Ja, det... Det er greit, altså. Det var kult da, hvis man hadde hatt en multiplayer del på det. Skulle du ikke hatt en convoy? Skulle du ikke spille til You Got a Grip? Yeah, working through the street. Ja, ja. Det er jo en multiplayer mod på det, så... Etter hvert så blir det det. Det er ganske stort, og har et jævlig stort miljø. Ja, visst. Det har det. Men, Irian? Hva er det? What? Hva kalte du den greia? Jeg vil gjerne ha sånne name-ting som det kan. Hangout Toolbox heter det. Ok. Ja. Folk Manic, det er det som ser på. Ja da. Se på venstre, se på Hang ut. YouTube og sånn, vet du. Ja. Hang ut. Og så Toolbox. Jeg ser. Sivertan melder favorittspill med G27. Ja, det tror jeg på. Sitte med et ordentlig ratt og pedaler på det, det kan jeg forestille meg er gøy, faktisk. Ja, det er det. Det er veldig moro. Ja. Det finnes kun en ting som begynner på G, og det er G35. Kjeften din, Jan. Du er så trangsynt. Men, det er bare sånn kjapp annonsering, så de av oss som kjenner Euro Truck Simulator 2, vi er glad for det. Så blir det Skandinavia og kruser rundt i Norge. Så kan Simon bare sitte der og være oppgitt. Killing Floor 2 starter Early Access den 21. april. Yay! Det er bra. Fint å høre at chatten er ved å klappe med oss. Ja, just. Dette har vi sett frem til. Det har vi. Killing Floor 2. Nei. Nei? Oh, yes. Nei. Jeg har aldri spilt Killing Floor i det hele tatt. Jeg ser frem til GTA, og da skal jeg kjøre over Nyrian. Ja, det også. Men jeg gidder ikke å kjøpe GTA til 530 kroner, det gjør jeg ikke. Nei, men du trenger ikke kjøpe det du. Nei. Det er greit nok. Men, hallo. Er det noen av dere som har sett noe tidlig gameplay som har blitt gitt ut nå i det siste? Det var jo en video fra Total Biscuit blant annet for ikke så lenge siden, som... tok for seg dette ganske bra. Biscuit sin video var dritfett. Ja, det... Det var som gjorde at jeg fikk lyst til å spille det. Ja, ikke sant? Jeg fikk med meg nå for første gang at de har Perpetual Blood. Mm. Det er liksom... Ja, det er ganske... Det er litt spesielt, faktisk. Det er ikke mange andre shooters som har. Det er vel kanskje ingen andre som har det, jeg vet ikke. Er det noen som vet om noen som helst som har det? Hva da? Perpetual Blood. Altså at blod ikke blir borte. Det er ganske spesielt. Det er klart Simon å få til. Simon the Game. Ja. Hva har det? Enn så lenge så sier de jo at Early Access vil være en ganske, skal vi si, minimalisert del da. Eller seksjon av spillet. Færre perks enn de skal ha ved release. Så det kommer til å bygges opp ganske mye. Så du har tenkt å kjøpe Early Access du altså? Jeg nei. Du? Nei, nei. Sier du reklamerer for Early Access her? Nei da, men jeg vet at Killing Floor 2, det er jo en av årets største releaser, antagelig. I hvert fall på PC. Nei. Vet du dette her? Det er jo Witcher 3, hallo? Ja, kanskje. Jeg må bare sjekke en oversikt, jeg skal se. Oppdater profilbildet mitt på Google Plus nå, bare like fort på Google Spørsmål. Hvorfor viser det seg til det på denne chat, de driten? Du har så skru den av og på igjen.
Nei, altså det en sånn innebygd delay. Ja. Da, ja, for hvis du skriver sånn, hvis du skriver da... Han er nok ikke i middelbarn, ikke? Så skriver du tard, da kommer det opp med en gang. Du må refreshe system 32 DLL. Ja. Du må gjøre det manuelt, eller så må du ikke refreshe. Så alt er fire. Alt er fire. Nei, man må slette den. Ja, så, trykker du tre ganger på power-knappen. I disagree med at The Killing Floor er det største spillet i 2015 på PC. Jeg tror European Ship Simulator, som har vært releaset den 20. februar, kommer til å bli mye større selger. Det er jeg veldig enig til. Altså, ja, ikke sant? Tenk hvor mye cargo du kan frakte der, da. Ja, ja, ja. Tenk at du kan drikke, og så kan du ta, så prøve å gjenoppleve den der tingen som skjedde med en kaptein som gikk til. Multiplayer sailboat simulator. Hallo. Tom Hanks ligner på faren min da, så kanskje jeg også ser sånn ut når jeg blir gammel. Men har du jo Professional Lumberjack 2015? Det for eksempel, ja. Har du finnet en sånn liste over most retarded games 2015? Se hva andre ting finner jeg, jo. Men vi har også Deus Ex Mankind Divided. Som vi skal se. Bra. Vi skal se på en liten trailer til det. Skal vi det? Ja, det skal vi. Enda ikke bare spilt den forrige. Ja, da. Jeg har ikke spilt forrige Deus Ex. Jeg har ikke det, faktisk. Oi, der var det ikke noe lyd. Er det sånn, du trenger jo ikke spille det. Det er bare å se opp av meg sånn. Must not go on. This injustice must end. An increase in the number of terrorist attacks. Når jeg ser det her, så skulle jeg selvfølgelig ønske at jeg hadde spilt ferdig den første. Now look at it. Help me. Ja, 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 egentlig. Spill, det ferdig fort. Sometimes, you just have to let go and embrace what you've become. I didn't ask for this. I did ask for this. Manipulating lives, controlling information. Innocents have died as they play their game. We will not sit idly by and allow our rights to be eroded out of fear and ignorance any longer. We will not be herded into ghettos and treated as outcasts. We will stop at nothing. The world is different now. The old rules no longer apply. So much pain. So many lies. En lang jævla trailer, altså. Darkness. Han er veldig lang. Hva er det? Må det være lov å ha en lang trailer, da? This should be your fight as well, brother. The promise of a golden age is over. Oh yes, oh yes, oh yes! Dette ser ganske interessant ut, men veldig sånn typisk, hva skal jeg si, japansk cyberdrama. Altså,
Det er så jævla mange detaljer i den traileren der som er så fantastiske hvis du har spilt gjennom det førre spillet en del. Ja, ah, ok, ja. Musikken for eksempel er liksom, det starter med en helt ny temasang. Og så bygger den seg sakte, men sikkert til temasangen til førre spillet som heter Icarus. Og akkurat i det der skjer, så er det et bilde til han Adam Jensen, hovedpersonen, som har masse gullgreier bak seg som ligner veldig på et bilde av, mart bilde av Icarus. Ja vel, så det er litt sånn dypt av meg. Ja, og så legger du sikkert deg merke til at det ikke alt er gull lenger. Ja, ja. Gullfarga, ja. Det er for at det ikke er The Golden Age of Augmentations i den verden lenger. Ja, riktig. Skjønner. Look at Mr. Analyst over here. Altså, det er jo, det var ikke akkurat deg jeg tenkte når jeg så dette. Jeg bare tenkte, ok, når er det kommer en remake av Blade Runner? Når er det eventuelt The Golden Shell-film igjen? Og jeg må stikke på russisk talekurs, skulle jeg si, russisk kurs i hele tatt. Og så lurte jeg på hva den Tychus gjorde i den videoen der egentlig. Etter han i StarCraft-universitetet. I'm Tychus, look at me, I'm bad robot man. Det jeg synes jeg la merke til var at bad guyen der, han var animert som om han var mer robotisk i ansiktet. Mm. Veldig sånne skarpe og veldig sånn presise bevegelser i ansiktet. Det var sånn veldig subtilt, men jeg så det. Det var sånn, ja, det var liksom sånn robotifisert, sånn ja. Hunchback of Notre Dame-figur. Ja, litt sånn, ja. Ja. Ja, det greia i spillet er jo liksom det at, etter det som, jeg kan ikke spoile noe fra første spillet, men etter det som skjedde i første spillet, så har ting skjedd som gjør at folk ikke er så glad i folk med augmentations lenger. Å, herregud, du måtte spoile det. Ja, da kan jeg bare selge spillet mitt. Jesus Christ, yeah! Ta det med ro, det er to forskjellige endings. Jeg sa ikke hvilken ending det var. Nei, det er bra, det er bra. Ja, takk! Nå vet jeg det også! Ja, fy faen! Ja, nei, men det er greit det. Den 28. april så får vi Magica Wizard Wars. PvP-utgaven av Magica. Jeg lukter en opplanerne spiller på akkurat den. Å, herregud. Altså, det blir jo bare virvald teamkilling. Ja. Det her blir jo... ja, altså, fair enough. Det kan jo bli supermorsomt. Hæ? Hva sa du? Ja, jeg sa den da. På Tor Idar. Å ja, ja. Friendly fire. Spørsmålet er, går det an å teame opp med motstanderen for å drepe han på laget ditt? Nei, det går ikke. Nei, konspirasjonsgreier liker vi ikke. Jo, jo. Nei, mytteri og alt med sånn dilla. Nei, fuck off. Nei, jeg gleder meg... Nei, gi du deg, Jan, som skal gjøre slik. Jeg gleder meg ganske mye, egentlig. Magica synes jeg var jævlig moro. Og et PvP-aspekt med det, det høres veldig interessant ut. Jeg vet jo at det har vært... Jeg tror det har vært ute i Early Access en liten stund. Ja, men du, må vi liksom se ut som sånne trollmenn? Kan vi se ut som for eksempel pirater og like? Det vet jeg ikke. Ja, for at da kunne Jan være pirater. Ja, ja. Da kunne han være Long John Silver og skrive i Captain Flynn. Da skulle vi være pirater og tatt det, Jan. Tatt meg? Kapten Sabeltan. Ja, tatt du blunn på dine. Kapten Sabeltan, Else. Ja. Det hadde vært bra. Det hadde vært bra, da. Vi får en ganske stor ny patch til Diablo 3, om ikke så alt for lenge. 2.2.0. En av de større forandringene er at de skal fjerne vanlige health potions fra spillet. Aha. Slik at den ene health potion som du har, den er uendelig med en cooldown. Nei! Jo. For reals, nigga! Ja. Nigga! Og så skal de blant annet implementere noe som de kaller vacuum pickup. Så når du plukker opp for eksempel materials fra bakken, så blir alt plukket opp samtidig i det området du står i. Så du slipper å gå og molklikke for å plukke opp alt som ligger på gulvet. Tror du han støvsuger bak på ryggen hjemme? Vacuum pickup. Ja, ikke sant? Det var bra. Kommer nok en blistert vacuum-delse til 9.22. Og så blir det selvfølgelig nye seasonal rewards.
Når season begynner nå, den season begynner i morgen, gjør det ikke det? 10. april. Taste the season. Det er 10, ja. Eller i hvert fall, det går ryktes om det er sånn. Ja. Og Gems vil også få den typen vacuum pickup, ja, etter hvert. Gems. Gems. Truly. Truly. Så, så står det at det er, at de vil legge inn, de vil legge inn noe sånn, noe de kaller en wardrobe. Som skal være next vil være ved siden av Miriam the Mystic. Hva er det, Thor? Nei, jeg bare følger med. Ja, du gjør det, ja. Snise hver gang du sier Miriam the Mystic. Ja. Miriam! Hva? Sitter der, ready to pounce with the autotune. Ja da. Nei, men... Ja, nei, men ja. Ja. Nok om det, nok om det. Nå. Så kommer det til det som er litt viktig å få med seg her. Witcher 3. Nå må vi følge med. Ja. Witcher 3. Real time beard growth. Aha. What? Ja. That's a thing? Ja. Grow beard real time. Har du ikke fått med deg det? Nei. Det er awesome, da. Altså, en eller annen programmerer har brukt i hvert fall 2-3 dager på det her. Ja, altså, han har jo garantert tatt oss og pratet med en Terje. Det er jo, det er, bare er jo obvious her. Gjøre Terje mest mulig, skal du, under spillet. Nei, men jeg skjønner, guys, I can't grow beer in real life. I need some program stuff. Nei, den egentlige nyheten er at en av utviklerne for Witcher 3 har uttalt at det kan ta nærmere 200 timer å fullføre hele spillet, hvis man gjør alle sidequests. Og det er jo, det er jo et innholdsnivå uten like. Ja, men det er også det. Hvilke andre spill er det som har 200 timer med innhold, liksom? Fallout 3. Fallout 3? Fallout i det hele tatt. Er det så langt, eller? Nei, men altså, det blir mer sånn dere, hvordan skal jeg klare å finne den tingen av Tudere? Åja, jeg må finne der Volt, ja. Ok, ja. Hvordan skal jeg komme dit, da? Skyrim er vel ganske stort? Ja, det blir sånn. Ja, jeg vet jo det at Skyrim er ganske stort, men det kan jo, i forhold til innholdet i spillet, da, alt innholdet som kan fullføres, det blir jo... Det er fortsatt jævlig langt, da. Men hvis du modder Skyrim, da blir det veldig langt. Ja, det vil jeg tro. Mm-hmm. Jan Magne, truly outrageous chance. Faen, altså. Da har du moro, da. Det er bra. Jeg tenker vi kan segway litt derfra inn i det tema. Ene tema som vi skal prate om i dag, og det er spillengde. Hva vi selv foretrekker, hva vi mener er for kort, hva vi mener er for langt, og eventuelt da... Hvordan får noen jenter da komme inn om meg, da? Hæ? Nå skal jeg nesten ha en sånn der... Ja, hva mente du nå? Ja, mente du håret? Ja, håret. Du har ikke en sånn badumt. Nei, jeg har ikke det, dessverre. Det er skatt. Jo, men Google er badumt. Rimshot.com. Ja, Rimshot. Ja. Nei, det har jeg ikke, dessverre. Drumroll. Nei, ikke noe der. Nei, greit. Ja, spillengde. Hva er et av de nyeste eksemplene på et spill som burde vært lenger? Anyone? Alt av EA? Sånn som Dragon Age, for eksempel, er det det du tenker på? Ja, bortsett fra Bioware-spillet, liksom. Nei, ja, okay. Og ja. Hva heter dette spillet som er så jævlig? FIFA! Det er bare... Dobbelt så lange sesonger! Dobbelt så lange! Ja, når er det en reset til season der nå? Er det... Det er gjort alt, det. Og det er det, ja. Ja. Mm. Så vet du det. Yes. Spill som er for lange. Anyone? Er det spill som er for lange? Ja. FIFA. Så langt er for lange? Jeg tror det er en problemstilling som ikke har hatt på flere år. Liksom, å nei, det spillet er alt for langt. Spill som er for lange. Generelt, MOBA er for lange for meg. De fleste spill er for lange, ja. Men jeg har jævlig lyst til å spille Witcher 3. Ja. Men,
Det kommer til å ta meg 2 år, liksom. Ja. Jo, men da har du noe å drive med. 4 Steam-sag, da. Ja, jeg kommer til å kjøpe det, så tenker jeg, en vakker dag, og så skjer det alt. Ja, ikke sant. Jeg kanskje hvis jeg får noen kids en gang, og permisjon. Ja. Ja, men altså, den ene søndagen skuttet seg i måneden, sånn. Og så har det liksom, blir det litt mer sånn der, et kvarter med Simon. Ja, så kan du streame der kvarteret, sånn, folk ser på og bare, et kvarter. Folk er sånn, så sjokke, for det er så bra, ikke sant? Det kvarteret med han Simon. Men ja, du, jeg ser noe i chatten her. Damnation er for langt, ja. Det skal jeg være enig i. Damnation. Ja, men jeg er enig med Rævelkungen, altså Barbie på rulleskøtt i 3D Deluxe Edition. Den er litt rug, altså. Ja, altså den serien tok en big dip etter Barbie 2. Mm. Ja. Ja. Men altså, hvis et spill er for langt, så er det et dårlig spill, tenker jeg. Ja. Mm. Ja, det er jo selvfølgelig. Altså, et godt spill er et godt spill i 500 timer. Ja, ja, ja. Det er jo det er sånn. Du personlig egentlig føler er for langt i forhold til spillkvaliteten. Altså, bare ta... Si en typisk singleplayer-campaign, da. Hvor lenge forventer du å bruke? Hvor lang tid? Det jeg forventer er mellom 4-8 timer, pluss minus. Ok, ja. Men... Det som egentlig skjer er at det er like 2,5. Ja, så jeg er good to go. Ja. 8-12 synes jeg er greit nok, liksom. Det synes jeg er kjempebra for at jeg spiller litt hjemme. Jeg er også litt mer der. Ja, men det var det jeg forventet, det var ikke det jeg håper på. Ikke sant? Det jeg håper på er jo like mellom ja, 10-20 timer. 10-20? Og det er... Ja, og altså, hvis det er et bra spill, selvfølgelig. Altså, ja. Det er jo en grunn til at jeg har spilt konstant og spilt igjennom faen her, for at det er FPS. Faen, ja. God. Nei, faen, helt kjøpt. Arma 3. Arma 3. Mirror's Edge. Men det var noe på det. Secret Planet, nei. Det var noe på det, ja. Delta. Dirt Drift. Drift Dirt. Å, herregud, Doom! Donkey Kong! Nei, Donkey Kong! For Destiny! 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 Dishonored! Dishonored? Ok, ja. Synes du det var for langt? Nei, men altså, det er liksom jeg sitter virkelig og koser meg med. Og sånn, ja. Den spillekvaliteten vil jeg ha når jeg spiller FPS, for eksempel, da. Altså, at jeg virkelig sitter og koser meg når jeg sitter og spiller. Kan leve meg inn i den verden, eller kan ta spill litt noe langt det egentlig er. Du er Makeup Masters 4, er det et spill? Vet ikke. Det er helt sikkert. Men siden du... Ja, skal sjekke på den siden, jeg fant masse dumme spill. Ja, altså... Steam går den på, da. Det er, altså, det er ett fett for meg å langt det spillet her, om det er en halvtime, da. Ja. Så funker det fint så lenge det er meningen at det spillet skal være en halvtime. Så lenge det er bra, da. Ja, riktig. Braid er en av yndlingsspillene mine ever. Mm. Og det tok meg kanskje 3 timer eller sånn, spiller jeg da. Ja. Så, Nå er jo ikke det en AAA-titel, da. Det er jo en indie-titel. 3 timer på en indie-titel er kjempebra, liksom. Men, ja. Men, altså, det er Braid, da. Det er genialt. Nei, så er ikke det noe... Praktisk sett, så er det ikke noen forskjell. Det er kastet mer penger på det, men det gir jo ikke meg noe, det. Nei, men jeg er egentlig veldig enig med deg. Altså, det er jo ikke lengden som har noe å si, det er innholdet på kjørespillet. Altså, for meg da. Mine tanker om det er at jeg knytter ofte lengden på spillet opp til hva jeg har betalt for det. Det, ja, at, det er at prisen skal være relevant til lengden på spillet. Altså hvis vi snakker kun om lengden, så er jeg helt enig. Men når du først begynner å blande inn pris, da, så blir diskusjonen en helt annen. Hvis du ser for eksempel, altså det var jo en ganske stor diskusjon om dette her, det er noe som er grunnen til at vi tar det opp nå, er jo på grunn av The Order 1884, som kom ut for ikke så veldig lenge siden. Den svære AAA-titteren til PlayStation 4, som liksom skulle være... Det mest groundbreaking spillet til PS4 som hadde
yet to release. Og så viser det seg at spillet er liksom 3,5 til 4 timer langt, og så har du betalt 500 kroner for det. Og da, og når det ikke er noe multiplayer på det liksom, så da begynner jeg å tenke at kanskje de skulle ha lagt litt mer innhold der, tenker jeg da. Ja. Ja. Overprisa. Ja, ikke sant? Eller, altså, jeg vet ikke. Altså, de har sikkert svidda ganske mye penger da, på å lage det jævla spillet, men... Ja, fordi sånn som jeg skjønt, så var det jo nydelig spill. Altså, ja, sånn, det ser jo bra. Rent estetisk sett så var det in fucking sane, og så dropper de ballen på gameplay og innhold. Ja, altså, du kan jo sminke opp en... turd, som jeg så ting. Du kan jo gjøre det en helt nydelig å se på med like, anti-glare og shadow og sånn, like. Og gems. Altså, det er jo fortsatt bare en møkk. Det er bare skit, lel. Mm. Og golden turd is still a turd. Ja, interessant. Det er jo basically det det er. Ja, altså, jeg har lest at spillet var bra, liksom. At det var ikke et dårlig spill. Det var bra at det skulle være mye mer til å spille for den prisen. Ja, ikke sant. Jeg har bare lest at det har fått like en, ja. Er det noen som noen gang har blitt skuffet av at et spill er at de følte av et spill var for kort? At de bare følte at dette her skulle vært lenger? Ja. Hva da? Ja, Portal 1. Portal 1, ja. Det går gjennom nå på litt under en time. Ja, riktig. Altså, det er like, hei, spiller en Portal som er ferdig. Ja, Five Nights at Freddy 1, den synes jeg er litt kort. Ja. Det er 5 dager gammelt, langt da. Ja. Five Nights at Freddy's var jo... Det er jo på en måte et sånn one-shot-spill, da. Ja, det var litt kort, altså. Det er jo laget for å være sånn YouTube-bait, strengt tatt. Vi må skylde på det, da. Er det et spill... Altså, mener du at et spill er for kort fordi du ville ha mer? Eller ja, at man sitter igjen med opplevelsen at jeg skulle ha hatt litt mer i den opplevelsen her på en måte. At det blir som når en TV-serie eller noe avslutter før du føler at den burde ha vært avsluttet på en måte. Det blir litt sånn da. Ja, det er som en ting. Og så er det noe annet å føle at et spill er for kort fordi du gjerne... Du er veldig fornøyd og du vil enda mer. Ja, riktig. Er det sånn at det at spillet har den lengden det har trekker noe vekk fra opplevelsen? At det er kort på den måten? Det jeg mener nå er at jeg er veldig fornøyd og vil ha mer. Altså, ja, that's it. Men da blir det jo Red Alert-serien. Jeg vet ikke hva enn det. Det er sånn, du spiller fordi det er moro å sprenge russer og diverse med sånn. Jordhyser i Avenger. Ja, ikke sant? Men liksom, når du har spilt ferdig, så kampanjen så spiller... Vi fikk den første Metal Gear Solid 2. Ok, ja. Ja. Men det har noe med at de... Det kunne jeg skjønne, da. Det er jo... De rusher det jo, for at de måtte endre på ting. Det var jo meningen at det skulle være... Hele spillet skjer jo liksom på Big Shell, og der har du litt det struts som du skal gå etter, og du skulle egentlig ha like, dobbelt så mange, og så bare sa Sony, «Takk må ha et spill, og så vil ha det nesten som release-titel», og de ble «Fuck!» Og da ja, fylter de opp med en haug med codec-ting. Ja, for der blir jo litt sånn som FIFA, ikke sant? For der rusher de ut så gjerne et spill hvert år, bare fordi at det kommer nye spiller på et lag, ikke sant? Så jeg kan skjønne det der, altså. Det er kjipt. Ja, nei, jeg har strengt tatt ikke klart å komme opp med noen veldig nye eksempler på spill som jeg mener burde, i forhold til min opplevelse da, burde vært kortere eller burde vært lenger. Jeg spilte jo aldri The Order, men jeg synes det var et litt interessant tema å diskutere, fordi det virker som at folk sine meninger om varigheten av et spill varierer såpass mye. Og da spesielt i de der AAA-titlene som vi er såpass vant til, Call of Duty og
Det er vel en campaign mode I Battlefield Hardline nå, vil jeg tro. Ikke det? Jo. Ja, så... Han fikk mye PS på at den var for kort. Ikke sant? Så, men der har du jo på en måte også da multiplayeren å støtte deg på. Så da går det litt sånn opp I opp. Så det er litt sånn... Det er et tema som man egentlig kan diskutere litt opp og ned. Spørsmålet her man stiller seg jo prisen du betaler for å spille. Altså... Ja, det der jeg mener det man burde legge vekt da. Mm. Hvis du betaler, skal si at du gjør så Battlefield Hardline da, så vil jeg ha $100 for Premium Deluxe Super Swag Edition. Ja. 420 Blaze It. Og så er det basically noe som kunne være en DLC til Battlefield 4. Ja, så, visst. Mm. Så. Ja. Nå prater du Hardline, ja. Ja. Mm. Mm. Nei, jeg lever nå. Når til og med Marius, som Battlefield man number one, når han synes at Battlefield Hardline ikke verdt penger, da det verdt å høre på. Jeg føler meg smareritt om den revealen på E3. Åh, det var så cheesy. Dude bros. Ja. What are you doing, bro? Dank shit, bro! Uff, ja. Det var kleine greier. Det var skikkelig kleine greier. Men ja, jeg tror vi kan gå videre egentlig, og så tar vi eventuelt software hvis vi får tid på slutten av programmet I dag, for jeg ligger allerede litt foran her, se. Ja, men kjære dere, kan vi ikke ta software akkurat nå, da? Vi tar det senere, Vittor. Greit! Ja, men ta software nå da, gutter! Det 75 år siden jeg fikk høre noe software fra dere. Nå må vi da kunne gjøre dette! Simon. Hei. Fortell oss hva som har skjedd I industrien siden sist. Ja. Hvis du blir ferdig med å tygge. Har du noe med han der Phil? Har du noe med han Spencer? Philly. En Philly Spencer. Ja. Spencer! Mr. Phil Spencer, Xbox-sjef I yes. Microsoft. Mannen som tok over for vår kjære Don Matrick. Ja. Som antageligvis har fått sparken fra Synga. La oss klappe! Her kommer den. Yay! Vent da. Yay. Der bra. Det. Det er bra. Det veldig, veldig bra. Ja. Hei, godeste Phil Spencer, Xbox-sjef, har uttalt seg I nyeste Edge, som kommer på trykk I dag. At... Hans ord, eksakt ord, har uttalt seg om virtual reality, og det han sier at it's not a now thing. Ja. Så VR kommer ikke til å skje nå. Nei. Det litt morsomt at han sier det når han har, nei, det ikke et konkurrerende produkt, men Microsoft jobber jo med HoloLens. HoloLens, ja. Men det ikke VR. Det ikke VR, det AR. Det AR, ja. Åh, det det nå, ja. Det det som fremtiden nå, ja. Augmented reality. Assholes relatives. Asshole relatives. Det blir jævlig kult når de tenker å bruke AR, slik at du kan spille Pac-Man I første person. Pac-Man! Altså, augmented reality da, betyr at I stedet for å transportere deg fullstendig inn I en annen verden, som virtual reality gjør, så forsterker eller forbedrer augmented reality den virkeligheten du allerede har rundt deg. Det tanken. Å ja. Så det det HoloLens gjør. Virkeligheten og alt bare forsvinner. Augmented reality. Ja, men det altså... Ja. Nei, Phil sier som så at han synes det veldig kult, alt det her Sony holder på med Morpheus og Valve med... Vive. Og Samsung har noe Gear VR og den ene med den andre, veldig mange aktører uten det. Ja, ja.
Men jeg tror Phil har et poeng. Jeg har egentlig vært litt sånn skeptisk til den greia lenge nå. Hva det dere tenker? Det, altså, kommer det til å skje noe nå? Eller blir det bare sånn at det ikke blir nå, sånn... Ikke nå, nei. Det tror jeg ikke. Ikke nå. Tre, fire... Får vi vente 4 år til, liksom? Ja, ikke 10. Det tror jeg ikke. 3-4 år til, tenker jeg. Så begynner det nok å bli noe greier på det. Fordi det har skjedd jævlig mye bare de siste 2 årene. Altså, framgangen de har hatt de siste 2 årene er enorm. Så jeg vil ikke tro at det vil bremse ned med det aller første, nå som Facebook har kjøpt opp Oculus. Altså, der er det jo uendelig med peng. Det er ikke noe, ja. Ikke noe som stopper den utviklingen der. Nei. Altså, før Oculus ble kjøpt opp, så var det jo, det kom med hele tiden noe nytt fra Carmack, ja. Og det var hele tiden noe spennende som skjedde der. Ja. Så ble det kjøpt opp på Facebook, og så bare... Ja. Helt stille. Ja. Jeg har jo noe med det at... Tingen er jo at Sony driver og jobber med sin, ikke sant? Så hvis de kommer ut med ny informasjon, så er de ja. Åh, det var en god idé! Gilder jeg! That was a very nice idea! Sony er ikke akkurat kjent for å være innovative, da. Så... You make me happy, Urian! You make me happy! Ja, det er bra. Oh, so smart, man. Ja, nei... Nei, jeg kjenner jeg er ganske skeptisk. Jeg har blitt mer lunka, jeg også. Jeg har det. Jeg skal inn med det. Jeg har vært der ganske lenge, egentlig. Det, så jeg, nei, jeg er vanskelig for å se hvordan det på en måte skal kunne plukke opp igjen momentet nå, da. Altså, ja, ok. Det er sånn gigantisk maskineri som kom i gang. Alle var on board, og liksom Oculus i VG og Dagblad, og masse sånne morsomme videoer av folk som ikke kan gaming helt tatt, som prøvde her og elsket det. Ja. Og så har det liksom... Nå er det... 3 år siden Oculus ble avduket. Det har ikke skjedd noe, og det ser ikke ut som det er. Altså, det er ikke noe sånn veldig åpenbar skal jeg si, omveltning da, på horisonten. Riktig. Altså, det er ikke et sånn spill som folk må kjøpe en Oculus, eller hva det måtte være. Du har ikke killer-appen enda, nei. Nei, det er ikke på tapeten i helt tatt, så... Nei, ikke sant. In before Oculus lager et FPS som heter Killer App. Killer App. Det kunne være bra. PR-avdelingen har misforstått litt. Ja. Nei, men altså, jeg tror jeg heller kan se litt mer på 4K, altså sånn kurva, skjermer og diverse der egentlig i stedet, og så litt sterkere hardware før enn egentlig du kan... Ja, det er det jeg tenker at... Det er nok bare, som jeg har sagt før, at det kan nok bare roppe det langt ut i året. Hardwaren vi har hjemme må definitivt bli sterkere først, ja. Mm. Det må han. Ja. Yes! Ellers, Sony, igjen, fortsette å snakke litt om Sony. Sony kjøpte jo for noen år siden opp spillstreaming-tjenesten Gaikai. Ja. Gaikai! Jeg tror den gangen betalte $380 million eller noe sånt. Mye av det er jo patenter og kompetanse. Siden den gang så har de delvis lansert PlayStation Now. Jeg vet ikke om det er det oppe å gå i Europa? Eller bare USA? PlayStation Now! Nei, jeg vet ikke. Jeg vet i hvert fall at Z3-compacten min har PlayStation Now på seg. Og ja. Du kan sitte og game PlayStation 4, for eksempel, på Z3-compacten min. Det er litt moro. Ja. Og nå har Sony svidd av enda mer penger. Jeg vet ikke, sto det hvor mye... Innbild med $150 million, det tror jeg bare jeg har drømt. Ja, jeg så ikke noe beløp, jeg kan ikke huske å ha sett noe beløp. Nei, det var bare drømt.
Ja, de har kjøpt opp 150 patenter, streaming, gaming, streaming patenter ja. Fra OnLive, som nå har lukket dørene for godt. Ja. De kom jo kom seg aldri, da. Det tok jeg aldri helt av egentlig, det Nei. Skjedde jo ikke. Hvem hadde trodd det? Hva mener du? Nei, de antagelig så startet de rett og slett bare litt for tidlig. Jeg tror nok det kommer til å skje at game streaming blir en greie. Men ja, den startet litt for tidlig, som jeg sier. Det er jo ganske obvious hvorfor Sony har kjøpt opp de patentene. Det drit easy å lese, liksom. Det er så Xbox og Nintendo ikke skal kunne ta kjøpe de patentene og bruke dem. Og begynne å konkurrere mot dem når det gjelder å gi ut sine spill på... Ja, kanskje. Kanskje. Vet ikke. Det kan hende. Sony bare så på Nintendo, fuck you! Fuck you! Nintendo sa til meg så, fuck you, Tore! Let me make your games on your tablet også! Tenk om det faktisk hadde vært i kanadisk, eller, ja, filmer altså, da, dere sa. Fordi jeg tenker... I'm not your guy, buddy. I'm not your buddy, guy. Steam Game Streaming og Nvidia's Grid, Nvidia Grid, eksisterer jo ennå. Ja, Men Steam sin er vel ikke helt... Han er vel kanskje i full working order, det er bare det at vi... Det er ikke noe sånn abonnement... Det er ikke noe abonnementstjeneste på en måte, og det skjer kun innenfor nettverket ditt. Du kan ikke koble deg på utenifra via mobilnettet, for eksempel. For å... Ja, det er lokal streaming og spill du allerede eier, ja. Ja, riktig. Ja. Ja, men det er kun lokalt. Det er ikke... Jeg mente det var at du kunne gjøre det på Vikesmassnett, ja, men... Ikke som jeg vet om, jeg tror Steam fortsatt bare er in-house, liksom, in-house streamer. Ja. Så det fjerner jo tiden å være på samme lokalnett, da. Ja. Men er det noen som vet hvordan Nvidia Grid holder seg? I forhold til Shield-tabletten og den tjenesten der? Har du noe peiling på det, Marius? Jeg kan kommentere Meerkat, fikk jeg høre, så det kommer til å bli interessant. Nei, men jeg har ikke fått sett noe særlig på det, ikke prøvd noe særlig det siste, for jeg streamer jo bare fra PC-en min in-house. Ja, ikke sant. Men med den så kan du jo også streame via mobilnett, hvis du vil. Ja. Det er det som gjelder med den Shield-teknologien, vet du. At du kan ta med deg bort hvor som helst, sitte på nettet, og de setter på mobilnett hvor som helst. Ja. Men den grid-tingen, den som du streamer online, den har ikke jeg gjort så mye med, for den koster penger. Ja, ikke sant? Og det har vi ikke så mye av. Nei. Det er sånn det blir, det. Fjøret var det ut av laster. Yes. Jeg har ikke så mye til det. Vi bor jo i en av verdens rikeste land. Ja, det er det mulig, min unge herremann. Det må da være lov. Torridar, vi har noe e-sport-nyheter vi skal gå gjennom i det. E-sports! Sports! Ja. Ja, nei, jeg får vel prøve å være... Serious! Ja, som Yran nevnte, så har jeg ført opp generelt at ser det som sesong 3 av Diablo 3. Det skjer 10. april. Ja, så da begynner vi i morgen. Klar? Er dere klar i morgen? Da skal jeg power-levele fuckings Crusader, hadde jeg tenkt. Ja. Da skal han... Crusader! Ja, nei, men da begynner sesong 3, og det kan være veldig ordentlig, for mange av dere som ikke har fått den, så er det jo en par sånne sete små endringer der, men det er sånn, det blir fortsatt same old shit, og du har muligheten til å igjen være awesome. Ja. Så skal vi bevege meg over til HOTS, for det har vært mye HOTS på meg i siste, så derfor så skal jeg faktisk nevne mye HOTS i dag. Der, har du hatt det? Det gjør ikke noe. Det gjør ikke noe. Navi er et veldig awesome team. De gjør akkurat slik som de alle andre e-sport, jeg skal si, manageable teamsa, og de har faktisk kjøpt opp skuta si. De har implementert i sin roster av teams i de forskjellige grener, så har de implementert av Team Tomorrow Big, som er et veldig sterkt
stort EU-lag. Ok. Og de har da gått inn I Navi sin roster, og da skal kjempe for dems ære innen Hearts. Ja. Der, for de som lurer på hvem som deltar her, så det Sillum, det Curryboy, det en Eternal BG, han og sånn, og så det Shimpy, Wubby og Splendor. Det sånn awesome spillere. Du har ikke sjans, du sånn, uansett hva du spiller, så blir du bare død. Så de bare totally awesome. Så de bør du faktisk sjekke ut. Det en gjeng dritkule spillere. Etter å ha sett på enkelte videoer og sånn, når det gjelder Heroes of the Storm e-sport events da, yes. Så må jeg si det at det har absolutt en seerverdi, tror jeg. De har implementert veldig gode spectator-funksjoner med zooma ut view og litt sånne ting, sånn at den ser bedre hva som foregår og alt I alt så virker det som om Blizzard tar det her veldig alvorlig, faktisk. Det gjør de absolutt, og det kan vi skrive under med at jeg selv har hatt sin første sesong av HOTS-turneringer kjørende, og der var det så klart det franske laget, de jo faen meg så gærne om dagen. LDLC, de slo igjennom der og virkelig tok en, ja, det var vel kanskje en knepen, men det ble I hvert fall 3-2 til LDLC. Ja. LDC? LDLC, ja. Nei, LDLC. Ja, greit. Ja, for stipen da. Legs ned som stuff. Oui, oui. Ha-ha! Nå snart! Ja, ha-ha! Pepe Le Pew! Ja, kan også annonsere at faktisk så det vel noe opplandere HOTS opplegg som ute og går. Det stemmer. Jeg tenkte jeg skulle prate om det på slutten av podcasten, så vi tar detaljene da på wind-down. Men, ja, det har han Mr. Asshole skal ta til på slutten, så da gjør vi det da. Altså. Det han nei? Som revhullkongen? Nei, det ikke det. Det han revhullkongen 2. I love you, Thor. Yes, I love you, Thor. Og så over til Dota 2, faktisk, for det skjedd litt diverse der også. Fennec og Artstyle har gått tilbake til Navi etter ja. En litt sånn surprising events. Og det vel egentlig bare ordentlig, for de fantastiske I teamwork med resten av gjengen, og da tenker vi på de andre, sånn som Havost og Dendi spesielt. De var jo synkronisert som et gammelt russisk hockeylag, så det bare å få dem innatt I samme rutina som var før. Jesus Christ, nobody's gotta beat them ever. De pro. Men altså, det min kjære kollega her, han har også da tatt med seg det jeg ikke har så mye å tilby om akkurat nå, og det LOL News. Yes. Take it away, my sweet boy! Yeah. League of Legends News, yes, go. Go, go. Det en del, men hovedsakelig det playoffs I LCS, og stort sett I alle ligaer I hele verden fra med neste uke. Største greia I forrige uke, det var rett og slett at CLG, Counter Lord Gaming, de tappte mot et lag som heter Team Liquid. Ja, Team ja. Liquid det et av de lagene som har slitet mest den halvsesongen her. CLG har konstant logget på andreplass bak... TSM. Ja. og de tok rett og slett og slo dem 3-0 såpass. I en ganske grei, ganske lett match for Liquid. De har jo da tidligere verdensmester Piglet I sin roster nå. Og det virket som at han virkelig fikk fram tinget han ville ha. Da. Det interessant. Det interessant å høre om Team Liquid I League of Legends-sammenheng, fordi ja, jeg har hovedsakelig hørt om de I StarCraft, liksom. Ja, de har vært, Team Liquid har vært med siden sesong 3, tror jeg, men under navnet Team Curse, for at Liquid kjøpte opp Curse sin roster. Akkurat. Aha. Fun fact. Ellers så, I helga så det da semifinaler. Semifinalen da Team Impulse. Mot TSM. Og da skal vi se hvem andre. Cloud9 mot Team Liquid. Ja. Det jo awesome det. Når du faktisk nevner altså Team Liquid, så kommer jeg til å tenke på World Cup Series I StarCraft 2.
Da var det jo faktisk den som gikk av med den store seieren og vant $30,000. Det var jo en Polt selv, en awesome fucking engine. Men jeg kom til å tenke på, for en snute var jo med der. Han var dessverre, altså vår kjære norske snute, ja. Var jo med der, men han var dessverre ikke sterk nok, så jeg husker ikke helt om det var kvarten, eller om det var litt før han gikk ut, men han gikk dessverre tidlig ut egentlig, så det var nok ikke noe god premierende plass han fikk så langt i hvert fall, slik jeg fikk med meg der. I hvert fall det jeg kom på når han nevnte Jim Blackburn, veldig viktig å få med oss da, vår kjære StarCraft Awesome Man, snute. Ja, det er jeg enig i. Han, han har blitt lagt ganske godt merke til, så det er grunner til det, for å si det sånn. Mm. Han spiller Zerg, gjør han ikke det? Da gjør han faktisk. Mm. Men da må jeg stikke, gutta. Du må det. Ja, ok. Ja. Takk for i dag. We are sad. Ha det bra. I will have you. Du kommer til å savne deg. Du kommer til å savne deg. Ja, det er greit. Vi går videre. Nå er det litt hardware news. Ja. Fra vår kjære Marius. Jeg har det rykt. Jeg kjenner den rapinga bak der passer Marius veldig bra. Ja, han måtte se det. Så akkurat som en rølger driver og mekker litt under skapet ditt, så ser du Marius sitte under PC-pulten og driver og skrur og mekker litt igjen. Ja, ja, visst faen. Nei, men du, i dag så roter jeg fram en artikkel angående GTA 5, for jeg vet at det mange av oss som faktisk venter på PC. Og at det... Ja. Da kan du spørre, har du preloved av GTA 5? Jeg har ikke fått handlet, vi har ikke hatt penger enda. Ja, det ser du. Hvis du har lyst til å kjøpe det opp meg, så kjør på. Ingen problem, det er åpent i chatten. Bare Sakara på Steam. Bare like, handle dit. You go do that. Men uansett da. De har jo reveale minimum og recommended specs. Ja. Det er jo greit nok, det vet vi sånn cirka hva det er for noe. Men nå har de gått ut med hva du trenger for å kjøre det på 4K i 60 FPS. Å, herregud. Ja. Ja. jeg kan da si litt at jeg ikke mitt har til å ta råd med det, for jeg tar ikke om lån. Men... Altså, du må ha et high-end SLI eller Crossfire, og for meg så vil jeg si 890 GTX som er det just nå, eller 880? 980. Ja, 980, unnskyld. Ja, min, 980 altså, GTX. Hvis vi ikke tar med Titan da. Ja, men det var det jeg tenkte på. Enten to 980 GTX, eller to ja. Titans. Ja, riktig. Da kan det hende at du får kjørt det i 4K med alt på ultra og fullt og alt mulig. Ja, riktig. Så det er jo litt krevende da. Men utifra recommended specs for 1080p, så tror jeg de fleste faktisk skal kunne kjøre det. Ja. Altså da, full HD da, 1920x1080. Det er bra. Det de da anbefaler er jo rett og slett et 660X Nvidia eller AMD 7870, og det er jo egentlig bare småtteri for de fleste, for de fleste jo, i dag. Jeg har jo et GTX 660 Ti selv, ja. Som fortsatt greier seg ok. Ja. Får ikke kjørt på Ultra eller noe, men det er liksom, det går bra. Ja, jeg har jo 780 GTX, så jeg klarer meg jo fint med det. Ja, ja. Men, og så begynte jeg å se litt mer på det da, på spillet, og da, det er så mye customization du kan gjøre med grafikken der. Jeg så det. Det er virkelig... helt sinnssykt. Jeg skjønner nå at de har tatt seg tid med den PC-porten her, så det lover veldig bra. Plus at det er raw mouse input. Raw mouse input, ja, yes. Det er jævla viktig, altså. Det er jævla viktig. For som regel, litt like portet liksom Watch Dogs da. Hvis jeg skulle prøve musa der, så er det like, dra den til venstre. Nei, det er ikke innert. Ja. Og da, det synes jeg egentlig ikke særlig godt. Nei. Og raw mouse input er det beste, uansett. Ja, helt klart. Helt klart. Men, specs, men uansett av specsa på maskina for å kjøre 4K,
Nei, det bare noen som har ræv og følge med penger som du kan egentlig prøve seg på. Ja. Du må ha en extreme big rig for å kjøre det, altså. Skjønner. Hvor mye vil en sånn big rig koste det? Nei, men 35K oppover, regner jeg med. Ja, rundt der, ja. Altså sånn 6000 per skjermkort, liksom. Det... Ja, ja, basically. Ja. Så blir det det. Og så ja, må du ha kraftig CPU da, i7 helst, sikkert. Ja. Om du skal kjøre 4. eller 5. generasjon, det vet ikke jeg, men fy faen, det dyrt. Det fort en 5-6000 bare der, vet du, bare ja, på CPU. Ja, fy flat. Så... Veldig, veldig ille, spør du meg. Men altså, Ultra HD, altså Ultra HD 4K, det ikke mange som kommer til å game i det foreløpig. Nei, jeg har ikke tatt noe offer. Nei, ikke sant? Altså, selvfølgelig, det jo, det pent. Jeg skal ikke si noe annet. Jeg selger jo Ultra HD TV-er, så jeg vet hvordan det ser ut. Ja, ja. Problemet jo å pushe så mange piksler med så mange frames i sekundet, det er ikke bare, altså. Nei, du må ha noe enormt kort som drar det til det der. Ja, det en grunn til at TV-ene kom et år før Ultra HD Blu-ray-ene skal komme, liksom. Det... Ja. Så vi venter spent på det, jo. Mm. Men vi skal gå over til tema nummer to i dag. Vi har egentlig ikke fått prate om det her på en stund. Vi har egentlig hatt det liggende på planen. Vi har ikke fått kommet så langt. Det er det vi kaller essensielle programmer. Vi jo data-nerds, de fleste av oss. Vi pleier å ha litt formeninger om hva slags programvare vi bruker på maskinene våre, så til hvilken hensikt. Så jeg tenkte vi skulle bare brainstorme litt og kanskje dele med de som ser på hva vi mener gode programmer å ha, da. Til forskjellige ting. Ja, men da kan vi jo spørre Marius litt på at det litt sant, for at nå nevnte han med en awesome specs til 4K og GTA 5-opplegg. Og sånn, ja, hva med oss som har sånn crappy shit hardware, og vi bare, å nei, jeg har lyst til å ha litt sånn 4K-opplevelse. Er det mest om noen sånn software da, som vi bare kan optimalisere PC-en din for å få ultimate experience? Nei. En som kan optimalisere, det er lommeboka di. Er det? Ja. Ja. Du kan så slenge på skjermen, så bare... da skjer det. Neida. Ja, den sæpne. jeg har skrivet opp en liten liste i shownotes som de programmer jeg er veldig glad i hvert fall. Det som kanskje aller viktigst av de jeg har skrevet opp her, da, det faktisk Flux, eller F.Lux. Der ljug du, for du, der mener du egentlig vinner. Ja, det står ikke i listen en gang, tosk. Jeg bruker det, da. Men F-Lux er et program som automatisk justerer fargetemperaturen på skjermen din korresponderende med soloppgang og solnedgang. Vet du, det hadde jeg aldri trodd ut fra navnet. Nei? Nei. Ja, jeg hadde trodd det skulle være etter at sånn, liksom sånn, ja, beskytt, liksom sånn lett filer eller noe sånt. Nei, det ikke det. Det er så enkelt som at dataskjermene våre gir ut veldig mye blått lys. Og blått lys, altså kunstig lys, det fucker med melatonnivået i hjernen vår. Noe som er hovedårsaken til at mange datanødder sliter med å sove. Det er fordi vi sitter foran det blå lyset konstant og har skjermer foran oss hele tiden. Etter at jeg begynte med Flux, så har jeg rett og slett fått en helt stødig og normal døgnrytme. Jeg blir trøtt på et visst punkt på kvelden, gjerne før klokka 12, og så går jeg og legger meg. Og så våkner jeg 7:30. Og det skjer stort sett hver eneste dag nå. Men, Yra, apropos det. Jeg sitter en del foran skjermen like hele dagen. Ja. Men når jeg går på soverommet for å legge meg, jeg har ikke noe like fancy schmancy sosial hore dritt. Uansett. Og så ser jeg puta mi, og så ser vi. Ja, riktig.
Men Word, nei, det noe problem med. Marius, det fordi du har selvbeherskelse, vet du. Det sånn, Yrjan, han har hatt hjertan, vet du. Så han har hatt software som folk har... You the real MVP. Egentlig det software det gjør, han skjønner det. It's a quarter to nine, Yrjan. Jeg kan faktisk dra opp programmet her nå på streamen, så folk ser hvordan det ser ut. Du har en veldig enkel... det er veldig enkelt å sette opp. Du bare sier til programmet hvor du bor, og så ordner den resten. Han finner ut når soloppgang og solnedgang er der hvor du er, og når da sola begynner å gå ned, så justerer den ned fargetemperaturen på skjermen din ned til det du har satt den til å stå på. De første to nettene eller noe sånt, så vil den jo merke at skjermen er veldig gul. Men det er jo fordi det blå lyset tas vekk, sånn at du sitter igjen med et mer naturlig lys da, i skjermen. Og det vil hjelpe da på melatonnivået i hjernen også. Vil man sove ikke bare bedre, men også lenger og tidligere. Ja, tastaturen mitt er gult da. Ja, det hjelper, vet du. Det er akkurat det programmet der er såpass lite og såpass enkelt og såpass genialt at jeg kan ikke gjøre noe annet enn å fortelle om det, for jeg synes det er fantastisk. Ja, men så skjer nå har jeg en i7-prosessor, jeg vil ikke klare å kjøre dette der. Oh you. Vi går videre. Tor Idar, har du noen forslag? Er det noe spesielt du vil fremheve? Hva sa du? Ja. C-cleaner, enkelt og greit. Crap cleaner, yes. Ja, crap cleaner. Så for eksempel har du gamle når du driver med Windows Update og slik ting, eller sånn som jeg oppdaterte fra 7-eren til 8-eren, så bare, oi, det er for sånn 5 gig lagret drit som jeg ikke trengte. Ja. Det er awesome. Skikkelig fin rydde opp driten på PC-en din. Ja. Og ikke minst registret når du driver med update og slik, så er det masse drit som plutselig blir liggende, som du godt kan fjerne og... ikke minst fra registret. Yes. Så, det er bare awesome. Helt enig. Det er godt. Jeg har glemt å se cleaner, så jeg driver og laster henne nå. Det er bra. Da kan du ta med et av mine favorittprogrammer da, Defragler. Ja. Nei! Defragler? Må du bruke det? Det bruker jeg selv. Nei, ikke jeg. Ikke jeg, men, jeg bruker det i mitt profesjonelle yrke. For mye dritpesser. Men ja, Defragler synes jeg er ganske essensielt å ha. Ja. Og hvis du har, SSD, så er det veldig viktig å ha en performance boost optimization program. Mm. Og det er veldig viktig. Mm. Det er jo ganske... Så har du selvfølgelig ikke... Nei, bare fortsett. Ja. Ja, Steam. Steam, ja. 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 Det er veldig viktig, det er ikke ærlig, Steam, skaff det. Steam er aller viktigste, der rydder opp alt, Marse, alt perfekt. Men må nevne det, Henrik, tror du, at det er, man skal jo ikke kjøre vanlig defragmentering på en SSD-disk, det må man passe på. Nei, det er derfor jeg alltid har en optimization-program. Ja. Akkurat nå så kjører jeg Samsung sin, for jeg har jo en Evo riktig. Samsung SSD. Yep. Da brukte jeg den, for den synes jeg var ganske bra og oversiktlig. Ja. Steam, skaff det nå. Greit, jeg tror. Jo, også selvfølgelig på nettleseren, Adblock. Adblock, ja. Adblock. Det er heaven sent. Er det noen som har donert penger til oss, stakkars folk som har lagd Adblock? Jeg har jo ikke køvensak, det er høyt i peng. Det er jo litt uvære, egentlig. Litt slik som, altså, apropos vinnerar og litt av det der. Vinnerar er awesome, det ble jeg, vær så stor, kjøp dette her! Og så ble jeg, nå har du to dager igjen til free trialen din, og når free trialen er ferdig, du behøver ikke betale over det. Nei, nei. Nei, du bare trykker på close, og så er du ferdig med stakk. Fun fact, det finnes en egen subreddit på Reddit, og for folk som har betalt for vinnerar, der folk bare passer på deg, today I bought Winrar, liksom. Hva måtte gå? Jeg har det, det er bragging rights, altså. Bragging rights, ja. Men du da, Jan, har du noen favorite programs som du mener folk burde ha? Ja, downloadmoreram.com. Jeg burde banne deg fra streamen for at du nevner det, vet du.
Ja, men det viktig da, altså. Ja, da, når jeg har lyst til å spille et spill og har litt fortere, så går det direkte inn der. Og så laster jeg ned mer RAM. Hvorfor skal jeg legge inn mer RAM når du kan bare laste ned? Nei. Faen, hadde jeg hatt en planke som var lang nok, skal jeg smekke deg i bakhuget, men... Du ser deg liksom drar, stikker armen ut, ja. Vindu, og så... Jeg tror... Han datt ut av chatten her. Fantastisk. Husker jeg før, sånn, når PC-ass var skikkelig crap, så var det sånn program som du brukte for å frigjøre rammen din, eller ikke? Ja. Å nei, nå har jeg lastet den. Jeg har sittet litt for lenge på nettverket. Jeg må ta så frigjøre litt ram, så jeg kan spille et Half-Life. Ja. Han lastet deg for mye ram, ja. Ja, da var det. Ram overload. Nei, kom tilbake igjen. Så bra. Å, herregud. Vi hører deg ikke. Du har ta mikken din. Du har ta mikken din. You must turn it on. Nei, turn it on. Yeah, good. Jeg trodde du var redd for planken min, ja. Nei, ikke. Hva? Apps, Spotify, Skype, Spotify, du trenger Spotify, jeg har liksom ikke noe typisk geek-ting som du Nei. Har lyst til å ha, liksom, det... Da skal jeg fortelle deg flere. Photoshop. Unnskyld, jeg fant en genial uninstall-verktøy som heter Geek Uninstaller. Ja, vel. That is fucking fantastic. Det minner meg egentlig litt om Advanced Uninstaller, men det er gratis, absolutt. Jeg brukte Revo Uninstaller en stund, ja. Ja, men en Geek Uninstaller, den, du kan ta den på en minnepenn, og ta den med rundt på alle andre PC-er. Åja, ja, ok. Kjøre en, du trenger ikke installere den eller noe, det er standalone exe-fil. Ja, riktig, ja. Det er fantastisk, jeg brukte den for å force avinstallere masse drit, egentlig. Så bra. Ja. Så er det... Det skal jeg sjekke ut. Så burde du prøve et program som heter... hva er det bare? Effektet av noen asiatiske venner, for eksempel bare sånn. Keylogger. Keylogger? Det er jævlig bra. For det, altså, det du gjør, altså du får den til meg da. Ja. Og så, og legger du den inn på PC-en din, så blir det trengt å bry deg om, så fikser den PC-en din og passer på den. Så er det veldig fint hvis du glemmer passordet ditt. Mm-hmm. For da kan du bare ringe meg, for da har jeg dem. Og da er det ikke noe problem, ikke sant? Og da... Så han bare ringer meg og sa, Hello, du er vi som er det! Og da bare, ja, vi kan hjelpe deg, vet du. Men noen blir to spående, at det skal du se. Ja. Jeg har et par småting til som jeg gjerne vil nevne. Det er en ting som heter Space Sniffer, som ikke høres så møkket ut som det er. Det er rett og slett et program som gir deg en sånn grafisk fremstilling av hva som tar opp plass på harddisken din. Så det er veldig genialt hvis du leter etter filer som er store, som liksom har gjemt seg og ligger og tar opp plass, så vil du få en sånn visuell fremstilling på skjermen om hvilke mapper som er størst, og så kan du klikke deg inn og bla videre og... Ja, veldig enkel måte å få oversikt. Den fremstillingen, kan den gå over, altså, kan du liksom få den til å loggføre over lifespanet ditt, skal jeg ut og si, fra tenåringsperioden til... Det tror jeg ikke, dessverre. ...på høyskolen. Er det nok i real time, den? Ja, for at da er moro med en sånn serie litt, og så er det, ja, 18, porn, skuff! Ja. Men, Yrjan, jeg kom på, Veronica skrev det opp meg nå, så da kom jeg på det. Mm. Ja, ja. Steve, SIW, System Information for Windows. Mm. Det er et fantastisk, hvis du, jeg har jo fortsatt den standalone exe-fila da, det var du pent å redde. Og den, det er bare å smelle opp, så får du informasjon om BIOS, om mye RAM du kan ha, og hastigheten på RAM-en. Du får informasjon om alt mulig, lisenser, alt. Siv er veldig bra. Du kalte det... Siv? S-I-W-T. Siv! Siu! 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 Siv! En annen ting som jeg er veldig glad i, det er en liten Chrome-extension. Og en app til mobiltelefonen som heter Pushbullet. Pushbullet. I am using it. Ja, det er veldig stilig. Pushbullet er rett og slett en liten extension du kjører inn i Chrome-en din, for eksempel.
Og da vil notifications fra telefonen din dukke opp på PC-skjermen din. Du kan svare på tekstmeldinger rett fra pushbullet, altså i browseren din. Du kan pushe filer til deg selv eller andre folk du kjenner som har pushbullet. Veldig sånn artig og funksjonelt program for de som er for de som ikke gidder å liksom, dra fram telefon hver gang det skjer noe. Du ser notifications på når du får snap og sånne ting hvis du ikke hører lyden eller hva faen. Så det veldig... Jeg har merket det når jeg skriver på den jævla hangouten. Flang, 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 flang. Det er så dumt at jeg har lagt inn på jobb, på jobbet som min. Herregud. Pushbullet er jævlig handy, synes jeg. Definitivt noe folk burde sjekke ut. Bare sånn for å få litt mer flyt i mobilhverdagen. Jeg kom på en ting som jeg bruker. Ja, Twitch, ja. Twitch Now. Twitch Now? Ja, det vil si de, hvis du følger folk som streamer og så videre, og du logger inn på Twitch Now, det en Chrome extension, ja. Så kommer det opp en liten notification rundt av dine, dem du følger, begynner å streame. Ja, riktig. Det er kjekt da. Mm. Men han Commander Snail i chatten har et veldig godt poeng. Altså vi nevner det til Google Chrome fordi vi er nerder, vi bare legger det inn. Ja. Men ja, det er Google Chrome er alfa og omega. Altså Explorer er kun og det er å laste ned andre nettlesere. Google Chrome har hatt litt problemer med RAM-bloat i det siste. Ja. Men altså funksjonalitetsmessig så er det ingen over, ingen ved siden egentlig. Utvidelsene til Firefox er også gode, men Chrome er liksom så stilrent og enkelt og det funker liksom. Jo, så, også Safari da. Safari, ja. Curse you. Be gone. Jeg hater det. Be gone, foul demon. Yes, jeg tror vi runder av der, og så tar vi og går på ukas gaming-relatert YouTube-video. Nei, du. Hva er det du lurer på? Jeg skal bare nevne akkurat det Siver nevnte, og det er Logitech Gaming Software. Det er, hallo. Ja, Logitech Gaming Software, selvfølgelig. Det må du ha, hvis du bruker Logitech-ting. Altså, er det kul, så har du Logitech-taster, mus, headset, alt som er. Ha, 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 ha. Liksom, skal vi da, som blir det. Ja, sånn det, der ja. Dette var feil. Ja. Der ja. Der har vi en, vet du. Og så har vi to der. Så, mus. Viktig også. Med begge. Ja. Men nå skal vi se på Le Video. Fire up your YouTubes. Og så, yes. Let's look at this shit. Fire up the YouTubes. Yeah. Men rated M. For de som ikke fikk det med seg, så er dette altså launch traileren til Mortal Kombat X. Hvorfor bruker du om system? Ready. As always. Derfor, ja. Ok, greit. Angels deserve to die! Jævla unge. There are fates worse than death.
Awesome! Liu Kang wins. Fatality. Jeg var faktisk skuffet over forrige. What? Forrige Mortal Kombat. Jeg spilte aldri den, ja. Det var faktisk skuffet over. Men det ser ut som at de har satsa veldig på story den gangen her. Altså, greia... Du hadde ikke spilt det forrige Mortal Kombat? Nei. Mortal Kombat-greia der story-moden er dritbra. Okay. Altså, de har... Basically bygget opp slik at du starter som en karakter, ikke sant? Ja. Og så møter du den andre karakteren, slåss mot den karakteren, slåss mot så videre. Og så kommer du til et punkt der den karakteren liksom sier nå må jeg, nå må jeg gå dit liksom og trene og litt der. Og da fortsetter på neste karakter som han prater med sist der. Slik at alt går liksom veldig pent over til okay. story da. Så du får alle synspunkter dritbra. Ok, ja vel. Det er slik story mode burde vel gjort i alle fighting games hvis du skal ha en story mode. Men du, okay. Jeg har et spørsmål. Er det en story mode i Mortal Kombat? Ja, ja. Det er dritstor lore det. Du har ikke peiling på hvor stor lore det egentlig er. Jeg har ikke noe bruk for noe lore. Jax er den største. Du tugger jeg så går bra det. Jeg er lore-horer, altså. Det er ofte at jeg sitter på den greia der jeg, hvilken wiki skal vi se på i dag? Og så sitter jeg på den Mortal Kombat wiki, og så har jeg plutselig lest det der jeg gått inn i Wikipedia-fellet, og så har jeg lest om alle characters, og det der jeg ble, nå har jeg plutselig en ekstensiv mengde informasjon om den loren her. Jeg lurer på, dette ser for meg ut som det mest interessante Mortal Kombat-spillet på lenge. Altså med tanke på altså de fatalityene som vi får se, altså det er jo skikkelig bra animert. Det er jo skikkelig bra animert. Det finnes en selfie-fatality. Ja, jeg så det. Jeg så gif av det. Det var fantastisk. Det er en sånn veldig sånn morbid humor over det spillet der, sånn skikkelig sånn mørk og gore og nei, det er good times all around. Ja. Not for children, men morsomt. May contain content inappropriate for children. Thor, kan ikke du fortelle oss om det spillet du skal spille denne uka her som du ikke kan å spille? Jo, Thor skal spille et spill som han ikke kan å spille denne uka her, og det er da så mye som Shadows. Heretic of Kingdoms. Altså, det er et awesome spill, bare. Det er dessverre single player, da. Så det er ikke bare, du er dum, det er shit. Drit i ting. Ja. Det er, for å si sånn, det ser bare ut som Diablo 3. Det er litt verre enn okay. Så, dere skal ha i denne videoen her. Ja. Som skal illustrere litt hvor awesome spillet er. Bare se nå, folkens. Se. Bare se. Nå kommer det liksom litt sånn kul ting. Se på dette! From the makers of Farming Simulator 2013. Years ago, the Heretic Kingdoms cried out for liberation. And death. Se på maps da. Bare se! Se, Lutgo Lane, hallo! Now, a new darkness arises. Diablo 2. In my pants. Falling into shadows. In my pants. In my pants. Stay a while, listen. And a new age is dawning. In my pants. In my pants. The Heretic Kingdoms cry out once more. In my pants. The last hope for salvation. In my Jan Magnus pants. It's in my pants. Is a demon that can swallow souls. In my pants. And control tortured heroes. In their pants? Who is the master of my pants? Begins in 2014. Shadows in my pants. Kingdoms.
In my pants. Now. In their pants. Ja, så ikke dette kult ut, folkens? Gjorde det? Jo, det ser veldig kult ut. Altså, det jo bare helt vanlig action-RPG som bare ligner noe jævlig på Diablo 3, spør du meg. Ja. Jeg bare synes det så kult ut, sånn som det hadde litt sånn fancy funksjoner som kunne vært litt morsomt å se. Men, var det multiplayer på det, sa du? Det jeg lurer på om det ikke er. Det er ikke spill! No. Oh. No available in my pants. Ja, ikke sant, det var dette jeg sa til ikke, og så da begynner hun med det. Drittspill. fort ikke er Marius i hvert fall. Multiplayer eller sånn LAN-game eller noe, det er bare drittspill. Men er så kulig, altså jeg. LAN finnes ikke lenger, da. Nei, jeg gjør ikke det, vet du. Nei, men det ser bra ut. Tor, du skal streame, eller? Ja. Skal gjøre det. Skal det. Ja. Skal kommentere hvor awesome det er hele veien. Det må du gjøre. Skal jeg skrive i chatten? Da skal jeg skrive i chatten. Det var enda kulere hadde det vært flere folk. In my pants. Opplandere skal ha et gaming-event på søndag, og vi har bestemt oss for Heroes of the Storm denne gangen her. Tor Idar, har du meldt deg på? Nei, det har jeg ikke. Skal du jobbe? Tror det. That's too bad. Skal jeg jobbe på Lolan i hvert fall, og så blir det jobbe i morgen. Ja, ja. Men vi har allerede over 10 påmeldte, men regelen er jo fortsatt at nye medlemmer, eller de som har vært med færrest ganger på opplanere spiller fra før, de vil prioriteres for plasser, så det er fortsatt bare å melde seg på. Vi skal luke ut de som fortjener plassen, så det er bare å melde seg på. Men er det 5v5 der? Jeg har ikke spilt den, det er 5v5, ja. 5v5, og så er jeg kommentarmenn da, sammen med Jan. Ja, det kan vi absolutt få til. Hva for da? Det synes jeg vi skal gjøre. Kommentator? Skal også, ja, greit, jeg kan lære min chatcasting på... Ja, det er ikke problem. 3 dager, ja, det skal... Ja. Fortan det. Vi kjører på med det. Og apropos folkens, Daredevil, serien på kjem på Netflix i natt. I don't care. Ja, det er fryktelig viktig å få den ikke, folkens. Altså, er det DC? Marvel. Nei, det er jo ikke det. Ja, unnskyld. Det er jo Marvel. Vi alle vet jo det. Ja, men det er også med en drittfilm. Ja, ikke sant? Det er ingen som bruker seg om Daredevil etter Ben Affleck. Den serie! Ben Affleck ruined it. Og som i filmen så er det Ben Affleck da, som skal spille den. Ja, akkurat, ja. Ja, men han er Batman nå. Ja, det stemmer. Yes. De av dere som sitter og ser på streamen og lurer på hvor i all verden dere finner oss på nettet, så er vi primært på opplanere.net. Vi finnes også på Facebook, der har vi både en page og en group. Dere finner oss under opplanere der også. Vi er også på Twitter, Instagram, Snapchat, Reddit, Steam, Hitbox.tv som du ser på nå, og SoundCloud. Jeg driver og vurderer Spreaker, men det får vi se på. Bare sånn for, for podcast. Ja, Grindr selvfølgelig. Ja. Takk for i dag, alle sammen. Det var veldig bra. Jeg håper vi får samlet oss igjen neste uke. Jeg er litt usikker på hvordan det blir nå utover april, men vi nærmer beskjed. Ja. Ha det bra. Samtlige. Vi snakkes. Det gjør vi. Ha det bra.